Et av landets største eiendomsselskap rystes av en skandale. Både datteren, svigersønnen og forloveren til administrerende direktør i omsorgsbygget i Oslo, Per Morten Johansen, jobber i selskapet han styrer. Og det er nå vi så veldig gjerne skulle hatt Johansen her i denne stolen til å svare på spørsmål. Men han avlyste en samtale med oss i går, og han nekter å stille. Og grunnen til at jeg gjør et poeng av dette er at vi i NRK veldig ofte opplever dette, at maktpersoner, politikere og som i dette tilfellet sjefer i offentlige virksomheter nekter å stille for å svare på spørsmål. Og hadde han vært der, så kunne jeg ha stilt han spørsmål som: hvorfor tipset du om at datteren din kunne bli ansatt i 2009? Hvorfor ble ikke de midlertidige stillingene hun fikk utlyst? Hvorfor ble ikke stillingene til svigersønnen din utlyst? Når du signerte arbeidskontrakten med forloveren din, hvordan er det mulig å glemme at dere var forlovere for hverandre? Men ingen av disse spørsmålene får vi altså stilt Johansen, dessverre.